Ja, fylkesordfører representanten Årbergsbotten snakket nå om kilden til problemet i siste innlegget sitt, og nevnte da linjenettet. Men jeg tyder det som burde nevnes i denne forsamlingen, det er den virkelige kilden til problemet. Og det er at Syse-regjeringen innførte Europas mest liberale energilov i 1990. Da ble strømmen til en kefer noe som helst vare på et globalt marked, og ikke et nødvendig fellesskapsgode i et av verdens nordligste land. Årsaken til situasjoner som den vi har nå er derfor i stor grad, som fylkesordføreren var inne på, at energien blir eksportert, heller brukt til å skape en stabil tilgang i Midt-Norge. Den blir brukt på den måten som til hver tid skaper størst profitt til energiselskapene, og ikke et best tilbud til innbyggerne. Så jeg er helt enig både med fylkesordføreren og representanten Årbergsbotten i at dette er et stort problem. Men det er altså et problem som er skapt av blant annet Høyre, og det bør nevnes i den sammenhengen. Så når Høyre og nå sist FRP kritiserer både regjeringen og flertallet i fylkestinget i denne saken, så blir det lite grann merkelig. Og representanten Ellefsen nevnte her med stein i glasshus. Ja, jeg tyder det singler veldig. For det er jo nettopp konsekvensene til Høyre og FRP sin markedsliberalisme vi nå ser. Hadde ikke vært for den, så hadde ikke vært noe problem.